Da vi tilbake til Sværtunet. Her kom Hartvig Våg akkurat gående forbi med en ny bok under armen, Vingespenn. Nå har Tysvær Historielag gjort det igjen. Ja, det fjerde gangen vi gir ut Vingespenn. Så nå kommer Vingespenn 2018, og lanseringen den i dag klokka 10 på Tysværtunet. Da skal vi presentere en del av artiklene. Spennende artikler. Det en utfordring for meg og deg å snakke om en historiebok nå på en 2-3 minutter, men det jammen en utfordring å samle historien mellom to permer og sørge for at det ikke blir 300-400-500 sider. Ja, det en utfordring, og så ha det kort og konsist og få med det vesentlige. Men vi også veldig opptatt av å ha godt med billedstoff, slik at det skal bli spennende for hvem som helst og så bla i boka. Jeg blar litt her, og denne gangen så fokuserer dere litt på stedsnamn blant annet, for det glemmer vi utrolig nok etter stolen. Ja, altså det jo disse muntlige kildene spesielt som viktige å få kartlagt. Og stedsnamn det jo ferskvare, kan du si. Der må vi få tak i disse navnene som har vært brukt rundt omkring, som i ferd med å gå i glemmeboka. Og så blar jeg litt, og så åpner han seg på skatollet på Stauer Fortell. Det hørtes litt spennende ut. Ja, vi fikk informasjon om at det var et skatoll på Stauer som ikke hadde vært åpnet og sett i på mer enn 100 år. Og så det som var ekstra spennende var jo det at det hadde tilhørt to tidligere ordførere i Avaldsnes kommune. Ingvar Frøyland, han tok utfordringen med å åpne det og så se hva som var inne i det. Og det viste seg jo at her var ordførerkontoret på Avaldsnes for mer enn 100 år siden. Spennende.